Jeg er ikke imponert. Du er imponert. Nei. Hei da. Nei. Skal det gjøres? Første jeg bommer på. Hvordan var det vi skulle gjøre det, sa du? Jeg skal vise. Ok, venstre. Vær spennende. Hvor mange var det? 6? Hæ? Hvor mange var det da? Ser ut for. Hva føler du nå?